Okay, back to game. Och nå, kära vänner, som det hette, nu ska man drömma om att finna något mer guld. Och det ska du få värma på lite grann. Det kan vara moro att ha varit med och funnit guld och inte bara talat om det. Och den förra gulden som jag fant, den brukte man upp hit nästan. Ikke helt. Skal vi se om jeg kan gå ut av her uten å dette ned av det kunne jeg. For den hula der tror jeg rett og slett at vi skal gå ned i, for borti der var det ingenting. Og da hopper vi først ned der, og så sover vi. Rett og slett sover vi sånn. You can only sleep at night, men det er en gammel melding, så den bryr vi oss ikke om. Vi må ha med den. Vi må ha med senga vår. Så er jeg litt grann i tvil om hvordan det er vi skal gå for å komme der vi skal gå. For der er en... Her er det ikke noe hule, og her er det bare langs med huler. Og så kommer vi her bort, og så er det at jeg lurer på, er dette et sted som vi har vært før? Har vi nå kommet til en hula som jeg allerede har vært i? Bare den andre veien, fordi at her står fakler på den siden der. Og hva gjør vi så med det? Ja, så det må vi finne ut. Skal vi se, kan vi gå en vei som... Ja, dette er veien tilbake, ja. Dette er veien tilbake til den forrige hula som vi egentlig kom fra. Så nå har vi da klart å finne oss selv igjen. Jeg har funnet meg selv. Men vi har ikke vært overalt her. Her har vi i hvert fall vært, for det husker jeg. Og all den jamringen inne i veggen husker jeg også veldig, veldig, veldig godt. Her er det noen greier oppover som ikke er noen greier, så... Det vi skal gjøre er... Ja, altså når vi først har dratt hit, så får vi jo bruke det noe, sant? Vi finner frem en spade. Der. Og så skal vi grave vekk litt gravel. Og så skal vi rote oss inn i dette utrolige mørket. Sånn. Som faktisk ikke er veldig langt nede, sånn at der må jeg til å grave langt ned. Det tror jeg ikke dere gidder se på, så der setter vi på pause, og så skal jeg grave litt for dere etterpå. Ok, da har jeg, skal jeg vise dere hva jeg har gjort. Jeg har bare hogt meg ned her, og så har jeg hogt meg rett inn her, og der var det gull. Jeg håper det er mer enn to. Det var ikke mer enn to. Det var ikke stort å vise frem til voksne mennesker. Og noen barn. Skal vi se. Det er lyder her. Og lydene kommer fra dette stedet her. Så her var det tydeligvis en hule som ikke vi har vært i. Og i den hula er det i hvert fall edderkopper. Der er i hvert fall lava. Og den lavaen skal vi i hvert fall ta bort. Skal vi se. Det må ikke komme noen og lure på oss bakfra når vi gjør det. Og dytte oss ut i og skyte med piler eller noe. Så ravner vi ut i lava. Jeg vil ikke falle i lavaen i dag. Det er en slags sand med evig gyldighet. Jeg vil ikke dette i lavaen i dag. Det var ikke noe særlig til... Oi, så der var det også noe. Det var ikke noe særlig til melodi på ham, men det var en fin tekst. Skal vi se. Ja, nettopp. Jo, jeg vet det, at her kan det være både folk som slår, og folk som egentlig bare jamrer.
Och så kan det vara kryper. Och hur kom den frimörken? Den kanske den var lättligt spåna eller så. Kommer de ovanifrån och bortenifrån? Här var det mycket att hålla reda på. Rätt och slett. Det var uppe och vaske med sjören. De tror jag man tar väck. De kan vara skumla, de. De kan vara skumla nog. Vi tar väck allt som kan vara skumligt nog. Ja, där kom du, ja. Det må man nog ta. Sån. Så var det inte egentligen meningen att gå upp här. Men så blev det nog till det likaväl då. Då kommer det väl, ja, skeletter. De är ju festliga. Dattan, ja. Och dattan. Och med lys upp lite här med. Ja, det var inte mycket lys där blev. Men det var inte mycket guld heller. Kan få med oss pilen hans, sånn. Och så är det ett hål här utan guld. Guld utan guld och utan guld ska vi se. Här ska vi. Det var väldigt väldigt lyckat. Kämpe väldigt lyckat kan man säga. Sånn då. Det var ännu mer lycka. Men jag tror inte det är något här. Nej. Det var här man kom från, sant, ja. Det är nog järn som vi inte ska vara så arroganta att vi inte tar med oss. Då finner vi inte guld. Två guld. Ja, ja, inte utacknämligen. Nej, det var sant. Det är, här är det snack om att vara taktiska. Och säg tusen tack för det ni har fått. Och aldrig klaga. Aldrig klaga. Nej. Är ni här, då är det guld här. Nej. Aldrig klaga på det heller. Tror du det är guld här? Nej, ska man säga att vi vill ha diamanter heller? Ja. Diamant, diamant, diamant. Diamant, diamant, diamant. Nej, det hjälper inte stort gitt. Kan man säga, här kan man sätta upp fackel. Och hur kommer det från egentligen? Och gitt man gå upp här? Nej. Här gitt man inte gå, men här kan det vara guld. För det är inte så långt uppe. Himla hav det. Ja, jag kommer att gå mig väck, jag vet det. Men jag måste se om detta var vägen till guldet. Kom igen. Det kan vara vägen till guldet nämligen. Där också. Vi har kommit in i ett nätverk av ting. Av städer. Som vi aldrig kommer att finna ut av igen, ska vi se. Så, uh-oh. Ja, ja, jag såg dig, jag såg dig, jag såg dig, vi tar dig med, vi tar dig. Det var han. Sån. Det var det diamanter, jo. I hela höga med diamanter. Ja väl, då var det det vi skulle finna idag. Tusen tack, det är ingen som klagar över att de får diamanter. Bortsett från mig, för där kommer det en creeper. Och han kommer att spränga diamanten, och det fick han inte till. No. Och hur kom han ifrån? Han kom härifrån. Usett vanligt mycket att hålla reda på. När han egentligen skulle finna guld. Och detta kommer att bli en allt för lång episode hvis jag ska driva och finna allt detta på en gång. Men nu ska vi se om det kommer några fler creeper, det gör det inte. Så ska vi ta och slå lite vann utover här. Sånt, då var det gjort. Och så ska vi sätta upp
einfach gelernt tun. Men, ja, og så må vi finne fram den store hakken. Den store hakken kan vi finne fram. Mens vi står her og speider etter monsteret, skal vi finne fram den store hakken, og skal vi hive den og den og den og den, og så skal vi plukke alle opp igjen, for vi må gå den veien ned. Ja, ok. Gå inn til veggen. Det hjelper ikke. Det hjelper ikke. Det hjelper litt. Og nå skal vi se her. Det var den store hakken, sant? Fortune 3. Sånn. Og sånn. Det var 4. Det var 4. Og så var det her. Sånn. Det var deg. Og så er spørsmålet om det faktisk kan være noen grunn til å... Nei, det var ikke noen grunn til i hvert fall. For her kommer der, ja, den lavaen kom nå ikke, nei. Men han var litt skummel for det. Nei, kan ikke gjøre sånn nå. Skal vi se. Her da. Her er det jo også et digert sted, uten en eneste gull. Sånn. Og så skal vi sette opp fakler, og så... Det må jo være gull noen steder. Her er det svære, digre systemet. Jeg kommer aldri i verden til å finne veien hjem igjen. Ja. Vi skal bare gå litt grann til, og så skal vi finne ut et sted å begynne dette her. Hvor mange diamanter fikk vi? 24 diamanter. Ok, det er vel kanskje dumt å ikke gå opp og ta vare på de diamantene når en først har fått de. Selv om en ikke har med nok gull. Opp der går det den veien, opp og her går det den veien. Og så må vi ned igjen siden, og så må vi finne ut av alt som er. Da skal vi gi den en gullsjanse. Please? Nei. Ingen gull. Ingen gull. Det var gull vi skulle ha, vi fikk 2. Vi er ikke klaga. Vi må ikke klage for at vi ikke får gull, og siden så skal vi vandre denne vei. Hvor var det vi kom fra? Der borte. Ja, her kunne vi også, vi kommer til å finne gull her. Men det er det som er gangen vår, og her er det rommet som vi egentlig skulle besøke. Se han du. Sånn. Og så skal vi ha den neste var gullet som vi skulle finne. Yes! Det er vel bare 2 det også, men det var i hvert fall gull. Det var gullet vi skulle finne her før vi gikk hjem igjen sammen med diamantene og hele greia. Og det var mer gull, og nå har vi i hvert fall fått med 10 gull. Og ei potet. Nå skal vi se. Men hvor er veien hjem? Den veien hjem er her. Den er her. Jeg tror vi må blokkere den litt. Oi, her må det være noe et sted. Ja. Det var veldig mye lyd i hvert fall. Sånn, så skal vi blokkere den. Det skal vi ikke. Vi skal blokkere den nå. Sånn. Nå er jeg lei. Åh, det kommer en til. Hvor mange skal det komme egentlig? Kom igjen. Nei. Sånn, nå kommer det ikke flere. Da skal vi gå opp igjen. Og så på veien opp skal vi spise.
sa han. Og så skal vi gå hjem og plassere alt dette i huset. Og så har vi da et vanvittig hulesystem her, som vi kan besøke ved en neste anledning. Og nå er det det at det som vi kommer opp til nå, det har to. Vet du hva, vi må merke denne her. Denne må vi faktisk merke, og da må vi faktisk lage fakler. Sånn. Og sånn, og sånn. Vi må merke, så vi finner veien en annen gang også. Sånn, og så er det to veier opp av dette her systemet vårt. Og det er også litt sånn forvirrende for hva vei skal vi ta? Her er i hvert fall en vei ned, skal vi se. Vi får ta den veien, det er den kvikke veien opp. Sånn. Den kvikke veien opp. Og da har vi faktisk stående en kind of kart oppe der, som jeg kan kjøre hjem igjen med. Men hvordan kom jeg opp på den? Jeg bygger meg opp. Det er sånn vi gjør i Minecraft. Vi er flinke folk. Og den hula, den vet vi hvor er, for den ligger på et strategisk, veldig fint sted. Skal vi se. Her kan vi bygge oss opp. Og dette blir en fryktelig lang episode. Og jeg angrer for det, men den får bare bli det. For nå skal vi reise tilbake igjen. Og da blir det en hele tur. En fullverdig tur. Hjem. Hjem med diamanter, hjem med gull. Det var en stor rart av hula, og den må jo være omtrent 13 meter stort. Stopp. Takk. Oi. Ok. Det var det. Ha det bra. Ses snart.